båt i gang, men det var kjempegøy. Er det noen båter for land? Man må huske på å ha på seg redningsvest. Og ikke tøyse og stå, og ikke så opp. Nå kjøler jeg i en båt som jeg svinger mye av. Det er gøy å være på båten fordi man hører bølger og sånt. Ille action! Litt mer action, ja. Sånn. Jeg har rodd litt, og så har jeg kjørt et speedbåt. Så. Denne skoledagen var veldig gøy. Vi fikk lov til å spise pølser. Og lært knyting og lært... Padler vi har lært å do også. Lært om hvis noen besvimer. Med de dokkene der. Og så har vi jo rodd litt. Ja. Det var bra, gøy, kult. Bare stikk. Og i dag skal vi møte Lily. Hei, jeg heter Lily, og det har vært kjempegøy her. Jeg tenker at det er ganske gøy, og at jeg har lyst til å ha det igjen snart. Nå er jeg ferdig.